Kvelden 13. mars 1945 kunne man i radiosendingen fra England høre ordet betongblanding. Dette var klarsignalet for å iverksette en av Norges mest koordinerte sabotasjeaksjoner under krigen. Kvelden etter kunne innbyggerne i Skien høre en voldsom eksplosjon fra et sted i skogen noen mil nord for byen. Men la oss starte denne historien fra begynnelsen. Våren 1945 var det klart for de fleste at krigen i Europa gikk mot slutten. I Tyskland rykket de allierte stadig nærmere Berlin. Man fryktet at de rundt 350 000 tyske soldatene her oppe i Norge skulle bli overført til kontinentet, og på den måten forlenge kampen. For å forhindre dette ble det besluttet å gjennomføre en koordinert sabotasjeaksjon mot en rekke viktige punkter i jernbanenettet over hele Østlandet. Et av målene som ble valgt var den lille jernbanebroen Svartufs noen mil nord for Skien. Under ledelse av Kjell Stål-Eggen ble 18 mann fra Grenlandsområdet valgt ut til oppdraget som skulle gjennomføres 14. mars, nøyaktig klokken 18.30. I kjelleren på parkrestauranten i Porsgrunn planla man gjennomføringen. Samtidig satte tyske soldater i etasjen over. Sprengningslaget på 10 mann hadde allerede dagene i forveien gjort klart sprengladninger på til sammen 25 kilo, og kunne ved daggry 14. mars sykle opp til Hartvigs trelastforretning ved Nylende i Skien. Her skulle de møte dekningslaget på 8 mann som skulle sørge for sikkerheten under operasjonen. Nøyaktig klokka 08.00 rullet en lastebil ut av trelastforretningen med kurs nordover. Under presenningen på lasteplanet lå hele sabotasjegruppa. Etter å ha tilbakelagt de 3 siste kilometerne mot Svartufs til fots, var gruppa nå straks klare til aksjon. På grunn av frykten for sabotasje hadde tyskerne utstasjonert et vaktlag ved Svartufsbrua. En tysk vakt sto til enhver tid på selve brua, mens ytterligere 6 andre soldater befant seg i ei lita hytte oppå tunnelen 150 meter sør for brua. Akkurat idet toget fra Nord-Agutu ruller bråkende forbi, sprer dekningslaget seg ut i området. Et par mann legger seg på en kolle nord for brua, og et par andre på sørsida med god oversikt over området. Resten av dekningslaget går i stilling rundt tyskernes vakthytte. Klokka er akkurat passert 18.00, og operasjonen kan iverksettes. Utkledd som tømmerhogger med øks over skuldra går Porsgrunnskaren Arne Coates nå ut på jernbanelinja og beveger seg rolig mot vakta på brua. Idet tyskeren roper ut «Halt!», stanser Coates og forklarer rolig på tysk at vakten har valget mellom å overgi seg fredelig eller å bli skutt. Vaktsoldaten fortsetter å bevege seg mot Coates. Men i samme sekund slipper Coates øksa si og retter en lydløs pistol mot den tyske soldaten, og det er like før helvete bryter løs her oppe i skogen ved Svartufs. Tyskeren skal til å heve våpenet sitt, og Coates fyrer av pistolen. Vakta seiner halvveis om, men griper etter våpenet det Coates snur om og legger på sprang. Kalle, som ligger og følger med på det hele fra sin stilling, har vakta på kornet og klemmer inn avtrekkeren på sin karabinrifle, som er langt ifra lydløs. Nå blir det plutselig fullt liv i tyskernes vakthytte oppe på tunneltaket også. De stormer ut av hytta, men blir umiddelbart møtt av et kuleregn fra gjengen som ligger i stillinger rundt hytta. Det blir en voldsom kamp på liv og død her de neste 35 minuttene. Mens både håndgranater og kuler flyr gjennom lufta oppe ved vakthytta, stormer sprengningslaget mot selve brua og jobber nå mot klokka for å få sprengladningene på plass. Den tyske vaktgruppa i hytta blir nedkjempet, men sekundene teller, for de vet at tyskerne har flere tropper i området som når som helst kan komme overraskende på. 20 år gamle Gunnar Gregersen, som ligger på kollen sør for brua, får ganske riktig øye på tyske soldater som rykker fram langs jernbanelinja. Tyskerne skyver en dresin foran seg, og oppå dresinen, beskytta bak jernbanesviller, ligger en soldat med maskingevær. Disse må for all del stoppes før de når fram til brua. Gregersen sikter seg inn med geværet sitt, fyrer av ett skudd, og tyskeren med maskingeværet faller opp. Sprengningslaget på brua har i mellomtida kutta luntene fra 5 minutter til 1,5 minutt. De tenner på og løper nå for livet. 90 sekunder senere så smeller det når eksplosivene går i lufta. Brua brekker over og blir hengende ned i dalsøket, kun etter den ene bærebjelka. Trykkbølgen fra eksplosjonen er så sterk at grantrærne i området blir liggende flate, og både Kjell Stål-Eggen og Gunnar Gregersen, som befinner seg 40 meter unna brua, blir kasta gjennom lufta og lander et stykke ned i lia. Klokka har nå blitt nærmere 19.30. Aksjonen er gjennomført, og sabotasjegruppa trekker seg tilbake samme vei som de var kommet i det mørke fallet på rundt dem. Aksjonen blir ansett som vellykka, da tyskerne må jobbe døgnet rundt de neste 14 dagene for å sette brua i stand. I dag kan man følge merket sti langs traktorveien som slynger seg inn i skogen, og finne minneplaten som er satt opp for å markere aksjonen her ved Svartufs den 14. mars 1945.